Finefish Sande det største fiskemottaket på Søre Sunnmøre. De bindeleddet mellom fangst og salg og sender fisk over hele Europa. Da har vi lysing, for eksempel sånn som går til Spania, litt Frankrike. Lyr i Frankrike, litt Tyskland. Sånn at fisken vår havner rundt forbi i hele Europa. Da. Ellers så det Norge, Sverige og Tyskland som de beste markedene. Men før fisken eksporteres, må den gjennom en lang prosess for å bli pakket og klar for utsendelse. Prosessen er jo sånn at vi kjøper en god del rundfisk, som ikke er sløyt, som er bløgget og ligger i vann og is ombord. Nå har vi to linjer. Her holder vi på å sprette rundtosk. Og denne tosken som her, den blir sprettet hos oss. Vi torterer vekk rogn og lever, som blir pakket på ferskmarked. Den rogna som ikke er bra nok, den går i sukkersalt. Fisken som her vil stort sett alt gå på eksport. Da. Selv om det var mange båter innom mottaket onsdag kveld, har det dårlig været på Søre Sunnmøre gjort at fiskebåtene sjelden kommer seg ut på havet i høysesongen. Fisker Tore Hauge er likevel fornøyd med fangsten. Den har vært så god når vi har vært ute at kanskje vi har kompensert, rett og slett. For fisken samlet seg veldig godt, og de dagene vi har hatt vær og kommet ut, så har det vært godt fiske. Finefish Sande inne i en travel periode og legger nå det økonomiske grunnlaget for resten av fiskesesongen. Nå har vi jo tjene overskudd, eller nå man må ha en viss omsetning og en viss flyt. Altså nå får vi fulle biler sånn at vi får gunstig frakte og lettere klarer å hente ut marginer.